Sarpsborg 08 her. Der det mye skader. Jo Inge Berge å ta tre poeng her I dag, og det de to endringene siden tapet mot Godse. Det Sandal inn. Så den dømt ut. Gunstig brudd for KFM! Og der Johannes Hummelvold Nunes! For alvor I gang med Eliteseriesesongen 2024! Han bøtta inn I Obos-ligaen. Vært skadet I oppkjøringen. Men han har kvalitetene. KFM tar ledelsen I Sarpsborg. Det marsjer. Det en meget god crossball til Vikne. Ervin Niklas Sandberg. Innlegget godt mot Meister. Men Ødegård Oi. Martin Ole Andersen vinner det. Jeppe Andersen overtar. Løfter inn igjen, men der Ødegård offensivt keeperspill, setter kjapt I gang. Nydelig gangsetting da på Johannes Nunes, som har med seg Petter Nossadal inn på tvers, og der det to! En ellevilt bra kontring fra KFM! Og så feirer målskåreren mot Sarpsborg-supporterne. Det neppe populært, får også det gule. Men når det sagt, en mønsterkontring! Og KFM sin toppskårer denne sesongen. Nå så der nok en gang. En praktskåring mot Hamkam. Denne av den enklere sorten, men det løpet han tar. Rommet han ligger I. Første touch I den situasjonen Røyasæter vinner ball tilbake. Spill mot et mål nå. Jeppe Andersen med et kutt. Rask sin fot god. Blir en kort variant nå. Nossadal. Robin Rask. Her kommer skuddet. Oho! Den har en ballbane og returen utenfor. Nossadal. Et aktivum. Det blir vanskelig med to motspillere å passere. Så det Nunes. Mange avslutninger fra KFM. Offrer seg godt. Skjer. Dem da. Ta via tverleggeren fra Hol Andersen. Skjær inn I banen. Slipper gjennom til Svinland. Så finner Nunes. Så får et trukket av der Nunes. KFM har skåret I alle kampene de har spilt. Fortsatt ikke holdt null. Jobber for det nå. Nok en gang havner den I klypene på Emil Ødegård. Og tilleggstiden snart spilt av. Og den også har Ødegård Meister. Kommer til avslutninger. Han settes også under press. Og borte mot Sarpsborg. Det en stor test. Det et tøft lag å møte. Og der det over. Tre historiske poeng til KFM Oslo.